For millioner av år siden var vår del av verden preget av et yrende dyre- og planteliv, som gjorde oss selv fanget og tok vare på som en hemmelighet helt frem til vår tid. Historien om de store olje- og gassforekomstene på den norske kontinentalsokkelen en fortelling full av milepæler og bragder. Helt siden funnet av det enorme ekofiskfeltet I 1969 har det vært klart at dette vil endre fortellinger om Norge og om Europa. 8 år etter funnet av ekofisk åpner de første rørledningene med gass til Europa. 2 år etter starter produksjonen på verdens største oljefelt til havs, Statfjord, og samtidig oppdages Troll med sine utrolige gassmengder. Alt dette krevde smarte løsninger på helt nye og unike problemstillinger. For hvert felt har sine helt egne utfordringer. Men en like stor bragd kanskje denne. Å få alt dette til å fungere sammen I ett nettverk. Et unikt system for sikker, pålitelig levering av gass fra norsk sokkel til markedene I Europa. Det dette som oss. Det vi som har ansvaret for at gassen fra norsk sokkel hele tiden kommer frem til markedene I riktig mengde og med riktig kvalitet. Det vår oppgave å styre flyten I rør og prosessanlegg, drifte og vedlikeholde anlegg og terminaler, og å planlegge for fremtiden. Vår oppgave å se fremover og finne nye, effektive løsninger. Vi planlegger nye rørledninger og nye anlegg I det som allerede verdens største offshore-nettverk for transport av gass. 20% av Europas gassforbruk går gjennom oss. Eksport av gass en svært viktig del av verdiskapningen I Norge og sørger for miljøvennlig energi til Europa. I Storbritannia, Tyskland, Belgia og Frankrike vil millioner av mennesker I lang tid være avhengig av gass fra Norge. Gass som jorda selv har tatt godt vare på, og som vi har foredlet og fraktet. Hele veien fra under havets dyp og frem til kundene. Vi Gassco.